For mange, mange år siden, i den mørke middelalder, levde et lite orkester i dyp, dyp fattigdom. De er nå i Trondheim, hvor det sies at en stor belønning venter dem som klarer å få byens lensherre i godt humør. Lykkes det ikke, venter henrettelsen. Samtidig har den onde heksen i Skottland oppdaget at trubadurene tilfeldigvis har truffet en forvirret gammel trollmann. Forbindelsene mellom trollmann og den ene trubaduren Erlend representerer tydeligvis en fare for henne, og hun har derfor reist til Trondheim gjennom sitt tryllespeil. I trollmannens verksted får hun visshet for sine verste anelser, og ved hjelp av sine heksekunster forsøker hun å skape et kjærlighetsforhold mellom den vakre prinsesse Gullhår og trubaduren Erlend. Lensherren tar det unge paret på fersken, og så er helvete løs. Hvor er Erlend? Han bruker bestandig å komme tilbake til rett tid. Han bruker aldri å være bort så lenge. Åh, vodka. Åh. Jeg ble på fersken tatt. Nå, var det noe? Det ble vel som vanlig, he? Fortell. Jeg ble på fersken tatt. Hva sa du? Hva vil din mor og far, kongen og dronningen, si til dine usømmelige og forkastelige adferd? Prinsesse og en usøltrupper. Du! Det er galskap. Har du forstått? Ja, kjære onkel. Kan jeg få lov til å gå på mitt kammer og angre? Ja. Hva vil Almund si? Og hva vil min svoger kongen si? Hva med meg da? Jeg vil de må ei av lav, vil være suddeles. Hva vil da de rike si? Hva vil de si? Kvinnen må ei mot si mannen, alle vil seg slå for pannen. Og hva vil almuen si, hva vil de si? Nok nok, hvordan huttan duttan deg. Nok nok, det kan da ikke være slik. Nok nok, hvordan huttan duttan deg. Nok nok, det kan da ikke være slik. Trubadurer har ei rang, nei, ingen rang. En hva må da vite man på trubadurer ei kan lide. Trubadurer har ei skam, nei, ingen skam. Nok nok, hurrum huttan duttan deg. Nok nok, det kan da ikke være slik. Nok nok, hurrum huttan duttan deg. Nok nok, det kan da ikke være slik. En mann kan bare være mann, mann. Bestemme skal han selv. La lille mannen bli glad og bly, frank og fri. Hun er der ville synge høyt ski, og jeg ville være så glad. En gang i tiden var det alt slik. Deilig var den himmelblå. Man kunne gøre at hvis man var rik, gide kunne være slik nå, ja. Sangen svinger ikke nå, ja.
Nok! Hurlum huttan duttan dei! Trubaduren må dø. Hals, hugg ham! For gode råd, den pinlige situasjonen jeg lutter øre vil være. Vi ser at denne gærlige børen, den lutter. Ja. Og så? Jeg sang kun en ringesang for den skjønne jomfru. Ja, men da ble det vel som vanlig, da, hæ? Fortell! Det noe gærlig, eller? Jeg ble på fersken tatt av lensherren. Ble du tatt på fersken av lensherren? Ja, men sånn blir du halssuget for! Halssuget? Hæ? Krise, det krise. Krise, kjempekrise. Krise, for en krise. Det krise nå, og gode råd dyrere enn dyrt. Krise. Hva gjør vi nå? Krise. Hva skal vi gjøre nå? Hvem kunne tenke seg at dette skulle hende meg? Hva gjør vi nå? Krise. Gi meg et godt råd. Det krise nå, og det hør du forstå. Hør her. Hva? Hør her. Det står en kvinne bak en hver mann. Du må kjenne et råd. Bruk en forstand. Ikke mist hodet. Du må styre din trang. Men for all det, hold deg til din rang. Din egen rang. Krise. Krise. For en krise. Det krise nå, og gode råd dyrere enn dyrt. Det krise nå. Erlend, du må gjemme deg. Flykt. Thank you.
Den mørke middelalder ble mørkere og mørkere. Hvor gikk prinsesse Gullhår? Hvorfor så ikke hun den mystiske personen i trappen? Og hva gjorde han der? Får vi svar på noe av alt dette i neste episode.